Misjonens lokale nyheter. Vi skal bare begynne med en aldri sliten overskrift, vi, som var i varden.no. Den som følger. Man bitt i leggen av hund. En person til skal ha blitt bitt. En person har kjørt til legevakt etter å ha blitt bitt i leggen. Politiet vil ha kontakt med en person til som skal ha blitt bitt. Det var både ingressen og overskriften, det faktisk. Blitt bitt, altså. Alt var med der, med andre ord. Ja. Vi skal til hvilken TA Trønderavisa. Ja. Irene, kan det ikke være Telemark også? Ja, men det er Trønderavisa. Vet du hvordan jeg vet det? Nei. Det står Trønderavisa. Ja, nei, men da har du et godt kort. Men ja, jeg greier. Jeg tapper den. Verdal. jeg har tapt. Irene og Roar spiser gjerne middag til lunsj. I Telemark. Verdal. Nettopp. Ekteparet Irene og Roar Holberg spiser gjerne middag i lunsjtida. Spesielt når klubb og dyppe står på menyen. Som de er så glad i Skien. Nei. Ikke? De som reklamerer her er Nardo-bil. Du har sterke beviser, men la noe meg være elden. Ja, Verdal. Jeg er vant til klubb og duppe med bacon og sirup fra jeg var unge. Og nå når det bare er vi to som bor hjemme, er det greit å få det servert, forteller Irene. Sier han på ustabil linje fra Porsgrunn. Nei, det er ikke det. Vi er enig om det. Hver torsdag er det klubb og duppe som er dagens rest på restaurant Skalden på Stiklestad Nasjonale Kultursenter. Stiklestad. Ja. Da er det Stinn Brakke. Det går med noen klubber, ja. Vi selger fort en 300 stykker, forteller kjøkkensjef Tor Arne Hynne ved restaurant Skalden. Disse dagene må han kalle inn ekstra personale for å få laget nok klubb og duppe. Ektepar Holberg kommer til restauranten Skalden flere ganger i måneden for å spise klubb og duppe. Ja. Det blir nok fort et par ganger i måneden, ja. Jeg tror det er den beste klubben med duppe jeg har smakt. Ja, det er noe spesielt med duppa. Den er makeløst god. Jeg vil også si duppe. Ja, det er gøy med duppe. Ja. Men det, klubb er gøy. Duppe er bedre. Men det fine er at vi har ikke fått, vi gjennom hele denne saken, svar på overskriften, som jo er at Irene og Roar spiser gjerne middag til lunsj. Nei, står det ikke noe om det? Ingenting, de står bare at de er glad i duppe og klubb. Det er jo gøy det, men de burde jo fått svagt hvorfor de spiser det til lunsj og ikke til middag. For her virker det som om de spiser det til middag. Det er jo det som er hele saken. Ja, det er saken. Mm. Det er jo feil sak. Ja, det var det du hadde? Det var det jeg hadde, ja. Vi skal til en liten sak fra, hvor er dette da? Nordlys, ja. Coca-Cola. Trøndelag. Torleif vil selge automaten han kjøpte for 30 år siden. Det vekker interesse hos Coca-Cola. Ja. Han kjøpte automat i 1990. Hva slags automat? Sånn cola-automat, gammel cola-automat. Det er ikke hver dag at gamle cola-automater kommer for salg i Tromsø. Torleif Larsen kjøpte den gamle automaten fra Coca-Cola i 1990. Siden den gang har den blitt tatt vare på i hans eie. Men nå er det på tide å selge, mener han. Coca-Cola vet om salget, og sier det kan være aktuelt å følge med på det hele. Man selger jo ting. Et bedre svar på hvorfor har jeg ikke, sier Larsen til Nordlys. Man selger jo ting. Ja. Han kjøpte maskinen fra Mac-bryggeriet, siden da har den vært i bruk. Jeg har selvfølgelig brukt den. Hvorfor jeg kjøpte den er jeg faktisk litt usikker på, forteller han. Automaten har ikke brus i seg, men Larsen sier at den fungerer. Hva har den brukt den til da? Ja, det vet jeg ikke. Det er heldigvis ingen problem med den. Jeg har tatt godt vare på automaten. Flere har også vært interessert i maskinen. Bud har det også vært. Det har satt en startpris på 2000 kroner. Det føler jeg en rettferdig pris. Det har vært noen forespørsler. Noen har bydd 2000 kroner eller mer. Larsen har tidligere studert i USA. Det var mest sannsynlig der interessen for cola-automater kom. Før var disse automatene overalt i byen, i butikker og rundt hvert hjørne, men når butikken holdt åpne lenger, så forsvant automatene. Jeg har studert i USA, og der hadde de automater absolutt overalt. Da er det kanskje der interessen kommer fra. Ja, kanskje det, sier han.
Og så kommer Coca-Cola med en uttalelse. Den driter vi. Ja, den driter vi. Ja. Vi skal heller til Hadeland. Ja. Grønnsakene og syltetøyet til Hans 72 og Grete 66 ble servert Tom Cruise. Vi har ikke sendt regning. Hvem skulle trodd at syltetøy fra egen hage skulle bli servert Tom Cruise? Hans Kolkin 72 har alltid vært en ivrig dyrker av økologiske grønnsaker hjemme på tomta i Søndre Ål. Soss på folkemunnene. Gullerøtter, jordbær, blåbær, tyttebær, purreløk og kruspersille har vært et spennende bidrag til husholdningen til ekteparet Hans og Grete Kolkin 66. Så er det bare året på henne nå. I alle år. Hans dyrker også sellerirot og sukkererter. Også barn og barnebarn setter stor pris på grønnsakene, jordbærene og tyttebærene som dyrkes av Hans og kokes av Grete. Jeg har alltid dyrket økologiske grønnsaker. Maten smaker best uten kunstgjødsler og sprøytemidler. Ja. Det har vært en morsom hobby som familien setter pris på. Jeg har ikke brukt polsk ungdommer til å gjøre jobben, sier Hans med smilet på lure. Synes det er greit? Nei. Han legger til at jorda er dårlig, så alle grønnsakene lages i kasser med kompostjord. Det synes jeg altså. Det startet da jeg fikk tilbud om å være innkjøpsansvarlig til Tom Cruise. Hans kokk og assistenter og nære kretskravet var at maten skulle være økologisk. Pappa var den første jeg tenkte på, for han har de beste gullerøttene. Etter litt overtid Talse, sa han ja til å sende med diverse grønnsaker, siden produksjonen hadde biler som skulle fra Oslo til Åndalsnes. Ja, skjønner du nå, eller? Nå skjønner jeg. Ja, fordi han etter litt overtalelse, hei, kan du selge noen av grønnsakene dine? Nja! Nja! Nei, må jeg det? De skal til Tom Cruise. Greit! Greit! Siden de skal med bil fra Åndalsnes. Ja, den driter bra en her. Den har vi ikke tid til. Men den må vi vente på en uke. Det var det. Merk!